I det siste det avdekket at flere dagligvarekjeder bryter lov om helligdag og helligdagsfred ved at de på ulike måter ikke forholder seg til reglene for søndagsåpne butikker. Hvordan vil statsråden sørge for at butikkenes lovbrudd ikke fortsetter, og at det ikke utvikles en rettstilstand på kant med dagens lov, som det heller ikke flertall for i Stortinget? Statsråd Helleland. Lovverket har grenser for kommersiell aktivitet på søndag og helligdager. Hovedregelen at faste utsalgssteder som selger varer til forbruker skal holde stengt på disse dagene. Og det en rekke unntak for nærmere bestemte typer butikker. Og som kjent så har departementet hatt forslag om endring i regelverket på høring. Debatten har vist at regjeringens forslag ikke har flertall på Stortinget. Jeg vil derfor understreke at reglene som til enhver tid gjelder, selvfølgelig skal respekteres og følges av alle som driver faste utsalgssteder. Butikkenes praktisering av regelverket endrer ikke på rettstilstanden. Det politiets oppgave å håndheve loven. Flere butikker har fått bot og inndragning. De siste eksemplene på bøter fra Molde og Kristiansund, like ved juletider. Det følger av gjeldende regler at et fast utsalgssted må være et lokale som kan stenges eller låses. Det ikke adgang til å gjøre om deler av en butikk på søndag og helligdager ved å bruke rørlige skillevegger eller lignende. Definisjonen av hva som et fast utsalgssted har en lang forhistorie og skriver seg tilbake til tidligere lover på området. Reglene for mindre dagligvarebutikker som ikke overstiger 100 kvadratmeter klar. Jeg har formidlet at lovens regler klar i et møte med blant annet dagligvarekjedene som ble avholdt 6. mai. Det kom ikke fram noen eksempler i møtet på at loven uklar. En eventuell endring av rettstilstanden forutsetter et stortingsflertall som går inn for en lovendring, og det ikke opp til aktørene å avgjøre hvordan regelverket skal tolkes og praktiseres. I møte med dagligvarekjedene 6. mai understreker jeg også det tydelig. Jeg glad for at statsråden så tydelig som hun på at regjeringen ikke oppnådde flertall eller gehør på høring for sine forslag til endringer i liberalisering i regelverket, og at det dagens regelverk som stortingsflertallet står inne for, som skal gjelde, som gir mulighet til å ha søndagsåpne butikker til en viss grad, men under gitte regler, og som samtidig ivaretar det hensynet som Arbeiderpartiet mener viktig, og det at søndagen skal beholdes som en annerledesdag, og skal for de fleste av oss være en fridag. Og jeg fikk også med meg at statsråden etter anmodning fra NHO, Handel og Kontor og bransjen selv hadde et oppvaskmøte 6. mai. Og at statsråden der ga klar beskjed om at regelverket skulle følges. Men allerede 8. mai, søndag 8. mai, så hadde flere kjeder likevel åpent og ikke i tråd med regelverket. Hva vil statsråden nå gjøre for å sørge for at regelverket følges? Statsråd Helleland. Ja, det jo vel sånn at det vi egentlig diskuterer her jo den såkalte Brustadbua, som åpen på søndager. En etterlengning fra Arbeiderparti-regjering. Den situasjonen her og det lovverket her noe som regjeringen aldri har eller primært ønsket oss. Vi forholder oss til det regelverket og det lovverket som Arbeiderparti-regjeringen innførte. Vi ønsker å endre på det her, også fordi at dagens lov konkurransevridende. Vi ønsker like regler for alle aktører. Og så fikk ikke det forslaget flertall, og det tar vi til etterretning. Men så lenge loven der, så må den følges. Jeg forstår at enkelte aktører i bransjen ønsker å endre dagens lovverk, men lover det, som representanten kjenner veldig godt til, det Stortinget som endrer. Det ikke enkeltaktører som endrer loven ved øyensynlig å bryte den. Og derfor så så også mitt klare svar at denne loven skal følges av alle. Jeg klar over at kulturministeren egentlig ønsker seg en liberalisering når det gjelder søndagsåpne butikker. Men det altså slik at det stortingsflertallet som bestemmer, og stortingsflertallet ønsker at søndagen skal være en annerledes dag, der folk flest skal ha fri. Derfor statsråden ansvarlig for at dagens regelverk følges. Som sagt så
demonstrerer dagligvarekjedene hver eneste søndag at regjeringen mangler handlekraft. For til tross for at statsråden hadde et oppvaskmøte med bransjen selv, så fortsetter bransjen å holde åpent i strid med regelverket. Nå går vi på vei inn i pinsen. Statsråden mener hun har vært klar og tydelig. Justisministeren sier at loven skal håndheves. Allikevel så reklameres det med at butikkjedene skal ha åpent i pinsen, og det ikke i tråd med regelverket. Hva vil statsråden nå foreta seg for at kjedene ikke bryter loven? Skal hun foreta seg noe, eller skal hun sitte og se på at bransjen fortsatt tar seg til rette? Statsråd Helleland. Ja, det er jo sånn at når loven er utformet som den er, og fra den tidligere Arbeiderparti-regjeringen som ønsket å innrette loven sånn, at dessverre er oppstått også den situasjonen. Og derfor så synes jeg at vi skulle ha endret loven for å fått helt også et likt regelverk for alle aktører, eller at de oppfatter at det er like vilkår. Jeg har vært så tydelig som jeg kan, det gjentar jeg. Jeg forventer at de respekterer loven, og jeg ser alvorlig på at man bevisst utfordrer norsk lov. Det er ikke et flertall i Stortinget for å liberalisere søn- og helligdagslovgivningen. Det har regjeringen tatt inn over seg, og det ser vi også fra høringsuttalelsene. Vi forventer at loven sånn som den er nå følges, og så viser jeg til det justisministeren sa i sitt forrige svar.